to stykker som stort sett holder på å rydde og gjøre. Holder rent, resten bare koser seg. Der kommer han opp i huset. Det hele begynte vel for en 5-6 år siden. Da Arnt Ove i Stavanger Foto som lurte på om jeg hadde lyst til å være med og besøke ekornene jeg hadde oppe i Ekornskogen. Så var det på en måte så fascinerende. Måten de ter seg på, måten de, hvor tillitsfulle de er og alt mulig sånt. Jeg vet ikke om Arnt Ove og gjengen er klar over det, men det er klart i dag så koster utstyret stort sett det samme overalt. Marginene er små, og det er ikke mye å lokke folk inn i butikken på. Så kvaliteten er jo stort sett det samme. Det går på det samme utstyret overalt. Så det er klart at når du ikke kan konkurrere på pris, og egentlig ikke på kvalitet heller, for det er top notch, så har du kun én ting igjen, og det er service. Og der har de funnet formelen. Det blir stort sett på Facebook og på Instagram. Jeg har en egen Instagram-konto bare med ekorn, og så har jeg en annen som dekker litt mer. Da. Så det er stort sett det. Jeg gjør ikke så veldig mye mer ut av det enn som så, men det hadde jo vært kjekt å kanskje få til noe mer. Men, vi får se. Det er så mange jern i ilden at vi må på en måte ta det litt etter hvert. Der var du inne og hentet, ja.